Hei, mitt navn er Dag Øystein Ønsjø. Jeg er professor i religionshistorie ved Universitetet i Oslo. Og grunnen til at jeg er invitert her i dag er vel denne, Udødelighetens historie, som er altså en bok jeg har skrevet. Den ser da på hvordan forestillingen om fysisk udødelighet har forandret seg da fra Jesus oppstandelse til zombier, antioxidanter og barn i ilden. Det går helt tilbake fra Mesopotamia til i dag.